Ser en bil rett ved siden av. Og det er to folk på det uttaket. Ok, men mark det Men... taket du snakker om. Hvordan marker jeg da? Skal jeg bare marker på mappet liksom? Ja, det er bare å ta et global mappe og så tar du på. I'm sorry, jeg må være litt opptatt av å se på fucking Marius sitt vidunderwork der. I didn't pay attention to the ground.